selv på gjerdet. Jeg skal med jer i kveld. Noen går på kino, andre reiser på hotell. Noen sitter heima, ser på fjernsyn, slapper av. Noen spiller trekkbasun, og andre spiller gnar. Så er det da personer som ikke kan forstå at folk gjør helst det de selv finner på. Nei, de skal kritisere, sier stopp, det går ikke an. Du kan ikke gjøre slike ting, det er ei store skam. Da er det mye, mye bedre du passer på deg selv. For det du sier om andre er stort sett bare tøv. Nei, sett deg ned, tenk deg om. Jeg tror ikke på at noen skal bestemme hvor andre folk skal gå. Ungdommen vil danse på skolen av og til, men de heller rundt en annen, så det må ikke skje. Slike restriksjoner, det finnes de på. Så det er nå ikke løye at hverdagen er grå. Slutt på at noen folk skal gå med høy moral i spissen og liksom passer på at noen liker best på bedehus og gå. Og at andre de vil danse, det må de vel forstå. Det er så mye, mye bedre at du passer på deg selv. Og det du sier om andre er stort sett bare tøv. Nei, sett deg ned, tenk deg om. Jeg tror ikke på at noen skal bestemme hvor andre folk skal gå.